för invitationen. Jag har två svenska slides, resten är engelska, men jag snackar norsk. Dere får stoppa mig hvis ikke dere förstår. Detta är ett svartvitt bild av Rikshospitalet i Oslo. Hjärtemedicinsk avdelning är här. Vi har ekosektionen vår här. Och så har vi invasiv avdelning här. Så har vi PET, hybridlab, många CT:er och MR-maskiner och experimentell del här. Så vi gör mycket forskning på avdelningen vår. Jag har jobbat mest med bilddiagnostik, MR, men allermest med ekokardiografi. Idag så blir det mest om ekokardiografi. Detta är det andra svenska slide. Detta är Svinsund, Norge, Sverige. Sverige blir lite där, men detta är också Sverige. Gamla Svinsundsbron. Och jag är född här. Så jag har nära relationer till Sverige. Jag har aldrig varit i Linköping för, men jag har varit mycket i Sverige. Så till föreläsningen. Jag och många med mig synes att den största utfordringen i kardiologi, det är hur man ska förutse sudden cardiac death, alltså brå död. Död och fördärvelse på norsk. Det sliter vi med, det är vanskligt. Vi har några riktningslinjer, de är dessvärre inte goda nog. Därför har vi de sista 2-3 åren varit mer och mer intresserade i om kanske ekokardiografi kan hjälpa till i det hänseende. Sudden cardiac death är problem nummer 1 inom kardiologi. I USA så är det upp till 500 000 vart år som faller död om. I Europa så är det samma antal. Så en svär mängd som bara dör. När en patient är över 40 år så är stort sett så är orsaken till död är koronär hjärtesjukdom. De under 40 år som plötsligt dör, där är det 60-70% av de som har en genetisk lidelse som orsak till sin död. I detta föredrag ska jag snacka om två genetiska lidelser, ARVC som någon av er är intresserade i. Alltså arytmogen högre ventrikel kardiomyopati och som lång QT-syndrom och på slutet ska jag snacka också om hjärtinfarkt. Det stora frågan är alltså vem som får arytmier och det är väl näppe slik att det kommer någon och knipsar han över ända och så dör han. Det är, men någon gånger så kan det framstå som ett mysterium varför någon dör. Men det är en räcke faktorer som påverkar. Det är hormonella orsaker, det är elektriska och det är mekaniska och det är säkert många andra och genetiska. Så det är många orsaker. Och vi vill ju gärna som kardiologer och som kliniska fysiologer också ge en ICD till korrekt person, den som tränger det, alltså en defibrillator. Så detta föredrag handlar om, är det någon roll för ekokardiografi för att predikera allvarlig arytmi och sudden cardiac death? Jag kommer att snacka om något som heter strain, alltså det vill säga förkortning eller deformation av hjärtemuskel. Detta är ett hjärte och detta är hur en liten del av hjärtat mellan här drar sig samman, blir kortare i systolen. Och så förlängs den i diastolen. Detta är en perfekt strängkurva. Det är faktiskt från mitt eget hjärta för 15 år sedan. Jag vet inte om jag ser sån ut idag, men det är på många måter en analog till vänstra ventrikels ejektionsfraktion och det på en måte kan kvantifiera kontraktilitet, i alla fall kontraktion både globalt och regionalt. Och vi har jobbat med det i 15 år och är rimligt förnöjd med vad vi ser och vad vi får ut av det. All ultraljudinformation lager speckler, alltså ni kan se dessa vita prickarna här. Hvis vi förstörer upp så ser det slik ut. Dessa specklarna kan följas genom hjärtecyklus, genom systole och diastole. Och så kan man måla avstånd mellan de och så få ett uttryck för hur hjärtat drar sig samman och hur det förlängs. Och det har vi jobbat med någon år nu och visat bland annat i en experimentell studie, en MR-studie, att programvaran
virker rimelig bra. Ikke 100% perfekt, men rimelig bra. Venstre ventrikkel er komplisert. Dette er venstre hjertekammer, og det har en lengdeaksebevegelse, og i tillegg så trekker det seg sammen på den måten i cirkumferensen, sånn. Og i tillegg så fortykkes det, den bevegelsen der. Så det er i hvert fall tre forskjellige deformasjonsmønstre, og alle de kan vi måle med det som vi kaller spekkeltracking ekokardiografi. Så til sykdommene. Lang QT-syndrom først, som er kanskje den sjeldneste av de sykdommene jeg skal snakke om. I Norge så er det 1 av 4000 innbyggere som har sykdommen, så noen er det jo. Den ble først beskrevet av en nordmann, Jervel og Lange Nilsen, to nordmenn. Det er Anton Jervel, som jobbet i Vestfold i Norge, og han fant en familie, eller to familier, hvor det var, de var døve, og alle døde før de var 15 år gamle. Noen år etterpå så kom Romano, og også Ward, som påviste familier i Italia, hvor det var stor opphopning av akutt død i ung alder, før de var 40 år gamle. Så dette kalles Romano-Ward-syndromet, og dette Jervel Lange Nilsen-syndromet. Lang QT, det er elektrofysiologi. Jeg er jo ingen elektrofysiolog, men på EKG så kan vi måle tiden fra start Q til slutt av T. Og hvis den er lang, så innebærer det fare for pasientene. Den normale verdien er for kvinner under 460 millisekund. Dette er en korrigert verdi. Vi kan korrigere med hjertefrekvensen. Da kalles det QTC. Hos menn så skal det være under 440 millisekund. Disse pasientene har mange synkoper, og mange dør brått. Dessverre, på grunn av at forsadde på arytmi. Disse EKG-forandringene som vi måler, de reflekterer egentlig hva som er galt, nemlig at de har et forlenget aksjonspotensial. Og det har alle med lang QT-syndrom. Og det er på grunn av ionekanalfeil. Vanligst er kaliumkanalen, og en av de har også natriumkanalen sin feil. Jeg skal ikke gå så mye genetisk inn på det, men lang QT viser jo at noen har langt aksjonspotensial, men det som også er farlig, det er at det er en dispersjon, det er en elektrisk dispersjon, sånn at i forskjellige deler av venstre ventrikkel så er lengden av aksjonspotensialet forskjellig. Det kalles elektrisk dispersjon. I tillegg så kan noen av de ha på denne måten aksjonspotensial, det får en etterfyring, en early after depolarization kalles det. Og begge disse tingene kan føre til ventrikkelflimmer og brå død. Dette er jo en genetisk lidelse, og helt kort så er det kromosomet der borte, og det er mutasjoner. De med Romano-Ward, de har én mutasjon, eller de har arvet det fra én mutasjonsbærer, mens Jervel og Lange Nilsen-syndrom er dobbelt mutation-bærere. Dette er det farligste, men dette er også farlig som jeg skal vise. Dette er Peter Sword, som er kanskje den største guruen på sykdommen i hele verden. Han har et ikke-italiensk navn, men han er italiener og jobber i Italia. Han påviste i en stor studie at før 15 års alder så er det 50% mortalitet i de med Jervel Lange Nilsen-syndromet. Og 50% har hatt synkoper eller andre alvorlige hendelser før de er 3 år gamle. Så det rammer barn. Romano Ward, altså de med én mutasjonsbærer, de har en 13% mortalitet før de er 40 år. Så ikke en ubetydelig dødsrate der også. Frem til nå så har vi, for å finne ut hvem som har risiko for å dø, så er det klart at de som har tidligere synkope, eller hatt en aborted cardiac arrest, altså reddet etter å ha hatt en ventrikkelflimmer, de har jo høy risiko. Og så har man også
tänkte att de som har över 500, kanske 550 millisekund i QTC, de ska också ha ICD. Och så är det farligare att vara kvinna, och så spörs på vilken genotyp de är. Det som är utfordringen, och efter dessa kriterier så ger man en defibrillator till patienterna. Utfordringen är de som bär mutationer men som inte har någon symptomer. Och hur ska man påvisa att de plötsligt dör? Alla med lång QT-syndrom har normal ekokardiografi på den vanliga måten vi har sett i meko. Det är ingen fel med vänster ventrikel och inte högre. Men denna patienten har en helt normal EF, helt normal funktion. Men allikevel har haft en aborted cardiac arrest och har nu en ICD. Vi blev intresserade av det, och därför så publicerade vi en artikel som blev accepterad i European Heart Journal. Och på första sidan så stod det long QT syndrome beyond electricity. För vi såg på det mekaniska och inte elektriciteten. Och linken till myokardfunktion tänkte vi när aktionspotentialet varer länge, så må det på en måte ha en konsekvens för det mekaniska i vänster ventrikel. Och i tillägg så var vi väldigt intresserade i den elektriska dispersionen, alltså den heterogena elektriciteten runt i vänster ventrikel, och tänkte att detta kunde också ses på med våra ekokardiografiska metoder. Så vi fann 88 bärare av genet, av mutationmännen, och sammanlagt med 35 friska människor från sjukhusen, självklart. Cirka halvparten, 46 av dessa var asymptomatiska, och 42 hade symptomer. Och symptomen är då enten synkope, aborted cardiac arrest eller dokumenterad arytmi med för exempel Holter eller andra remedier. När vi sammanlagt EF på disse, så ejektionsfraktion som vi gör med ECO, så är det ingen skillnad på symptomatiska bärare och asymptomatiska. Och de har akkurat samma EF som helt friska personer. Vi har gjort strainundersökelser av vänster ventrikel, och det är överhuvudet ingen skillnad mellan de som har på en måte död men blir räddade igen, de som inte har symptomer och de som är friska. Ingen skillnad. Men det är en skillnad. Och detta är strainmönstret, alltså förkortningen i en normal vänster ventrikel. Detta är slutet av systolen. Den träcker sig samman hela vägen i systolen och så förlängs den i diastolen. Och så har vi målt hur lång tid det tar från starten av QRS till systolen slutar i var enkelt del i vänster ventrikel, runt hela vänster ventrikel. Slutet av systolen är omtrent på slutet av T-bölgen. De som har lång QT, där uppdagade vi egentligen med en gång vi började se på det, att någon av de har en förlängd systole. Alltså sammanträckningen varer in i diastolen. De som är vant i strängkurvor vill säga att detta är en posthistorisk förkortning som vi känner från iskemiska patienter. Men det är en helt annan begrundelse här. Alltså de har ett långt aktionspotential som gör att ventrikeln träcker sig samman, delar av ventrikeln, in i diastolen. Och detta var helt påfallande, och det såg vi på de två första patienterna vi började undersöka, så hade de ett sånt mönster. Vi kan bruka anledes ekotekniker, och detta är en M-mode, gammaldags, det var sån eko, det började ju i Sverige på den måten, ekokardiografin. Och här ser man egentligen systolen som slutar här, T-bölgen här, och så ser man att på septum på denna patienten så är det en förlängd systole in i diastolen. Så det kan man också bruka. Men M-mode är ju gammaldags. Strain är fancy och moderna, så vi kör till strain då. Det har andra fördelar med strain, och det ska jag visa nu, och det är att detta är en frisk person. Vi har gått igenom hela vänster ventrikel och sett att systolen ändrar omtrent samtidigt på friska, på till exempel mig.
Mens de som har lang kute, så ser man at systolen ender forskjellig i de forskjellige delene i venstre ventrikkel, altså en heterogen kontraksjonsmønster. En mekanisk dispersjon kalte vi dette. En parallell, altså en følge og en konsekvens av den elektriske dispersjonen i venstre ventrikkel. Og dere ser det, disse pilene hjelper jo at dere ser når det slutter. Så for å finne et mål for dette, så tok vi standarddeviasjonen av varigheten rundt på forskjellige steder i venstre ventrikkel. Standarddeviasjonen, og dette kalte vi mekanisk dispersjon. Og da ser vi at lang QT-pasienter som har hatt symptom, de har en stor dispersjon, mens friske har en lav standarddeviasjon, og de asymptomatiske lang QT, de har en større dispersjon enn de friske, men mindre enn de som har symptomer. Vi tok også den lengste varigheten av systolen. Dette var på friske, og dette var på de syke. Dette har vi korrigert med Bassets formel, sånn at det skal bli uavhengig av hjertefrekvens. QTC er også lenger hos de som er symptomatiske, lenger enn de som er asymptomatiske, og disse er friske mennesker, 390 millisekunder. Dette er EKG-diagnostikk. Så alle skiller i grupper på å finne ut hvem som har hatt symptomer. Men hvis vi skal gå inn og se på hvem som får arytmi og hvem som ikke har arytmi, og prøve å skille på individnivå med en ROC-analyse, så ser man at mekanisk dispersjon, den er jo ikke perfekt ROC-kurve, men den kommer bedre ut enn hvis vi bruker QTC-målet. Og sensitiviteten, hvis vi tar en cutoff på 42 millisekunder for mekanisk dispersjon, så er sensitiviteten 88% og spesifisiteten 80%, mens QTC er lavere. Så det medfulgte en editorial som skrev, da, dette er jo guruen på lang QT, som skrev på en måte at nå er det definitivt slutt på at lang QT bare er en elektrisk sykdom. Og det var veldig hyggelig å få den editorial av han. Så han tror i hvert fall på oss. Så for å summere funnene med lang QT og hvordan man kan bruke ekokardiografi, altså vi ser at kontraksjonsvarigheten, systolen, er forlenget i lang QT-pasienter, og mekanisk dispersjon er til stede hos disse pasientene, og at man sannsynligvis kan bruke det som en risikoprediktor hos lang QT. Og det er spesielt, da, vi er spesielt interessert i asymptomatiske, om vi kan bruke mekanisk dispersjon til å forutsi, predikere hvem som får arytmi. Så vi skal følge disse pasientene lenge, vi har fulgt i mange år allerede, og så skal vi se om det er sånn. Gjøre en prospektiv studie. Dette var mer en sånn cross-sectional study. Men vi mener allerede nå, og vi ser noen som har svær mekanisk dispersjon, så tør vi nesten ikke la være å gi de ICD hvis de ikke allerede har fått det. Så vi har på en måte tatt litt konsekvenser av det vi har funnet. Det var lang QT. Det neste er om høyre ventrikkel, ARVC, altså arytmogen høyre ventrikkel kardiomyopati, som også dere har en del pasienter av. Dette var et abstract som egentlig ble presentert under ACC nå, i Atlanta i forrige uke, faktisk. Sebastian Servare var første forfatter. Kristina Haugås, som har gjort en betydelig innsats og samlet alle pasientene. Det var også hun som skrev den artiklen i European Heart, som jeg visste det. Og flere av oss som er med på dette. Og der har vi også sett på mekanisk dispersjon i høyre ventrikkel, om dette også kan være, om dette kan predikere arytmier og ha en sammenheng med arytmier. Som mange av dere vet, så er høyre ventrikkel, arytmogen høyre ventrikkel kardiomyopati, en kronisk sykdom, en progressiv sykdom, den er arvelig. Og den gir mye feil med myokard, spesielt i høyre ventrikkel. Men dere må også huske på at dette er en biventrikulær sykdom. Den angriper både høyre og venstre ventrikkel. Og det har det blitt fokus på de siste par-tre årene. Men dere må også huske på at dette er en biventrikulær sykdom. Den angriper både høyre og venstre ventrikkel. Og det har det blitt fokus på de siste par-tre årene. Prevalensen, litt
mye vanligere enn arve eller en lang kutte. Den en av 1000 innbyggere. I deler av Italia så det 4 eller 5 per 1000 innbyggere. Dette i Europa så dette den vanligste årsak til sudden cardiac death i unge mennesker. Altså det de leser om fotballspillere, ikke sant, som stuper om og den slags. Det ARVC. Bakgrunnen for studien vår var at elektrisk dispersjon påvist i ARVC, og det en kjent arytmogen faktor. Og som jeg viste i den første studien, at elektrisk dispersjon leder til mekaniske abnormaliteter, eller det vi kalte mekanisk dispersjon. Da. Vi har 59 pasienter i denne studien. 36 av de har symptomatisk ARVC, det vil si at de passer inn i de diagnostiske kriteriene. Det en fryktelig vanskelig diagnose dette her. For mange, og man må være veldig oppmerksom på å finne disse pasientene. 23 var asymptomatiske, men har en mutasjon. Fordi noen i familien har hatt en symptomatisk ARVC, så har vi funnet disse 23 asymptomatiske bærene. Så vi også på 30 friske. Klinisk undersøkelse, vi gjorde EKG, single average ECG, MR, ekokardiografi, så både på venstre og høyre ventrikkelfunksjon, brukte strain igjen, og så også på mekanisk dispersjon i begge ventrikler egentlig, og timet kontraksjonen her. Og strain fungerer på den måten. Her gjør vi av høyre ventrikkel. Vi har brukt både 3 segment i høyre ventrikkel for de som interessert, men også 6 segment. Og så har vi målt strain, utslaget, amplitudene og fortall som dette. Da. I tillegg så har vi målt lengden av kontraksjonsvarigheten her også, akkurat på samme måten. Det jo helt andre mekanismer for hvorfor de får forlenget kontraksjon enn lang QT, men jeg skal fortelle litt om det etterpå. Og målt varigheten til slutten av systolen. Som dere ser så var den forskjellig hos denne pasienten. Det lettere å se på neste slide. Jeg tegnet hjelpestreker. Jeg har gjort det både i høyre ventrikkel og venstre ventrikkel. Og igjen så har vi tatt tiden det tar til kontraksjonen ferdig og fått et uttrykk for høyre ventrikkels mekaniske dispersjon med standarddeviasjon av de 6 forskjellige tidene vi har gjort. Og som dere ser så spriker det veldig på den pasienten og har en stor mekanisk dispersjon og har symptomer. Pasienten er symptombærende ARVC-pasient. Hvis vi bruker de vanlige kriteriene, elektrofysiologiske kriteriene med senpotensial, EKG, QTC, QRS, vid og sånn, så var det ingen forskjell mellom de som bare var bærere av mutasjonen og de som hadde arytmier. Ingen forskjell på disse tidene. Det kan nok hende at vi hadde fått forskjeller som hadde vært signifikante hvis vi hadde hatt enda flere pasienter, men sånn ble det. Dette en frisk person, dette en asymptomatisk mutasjonsbærer, og dette en ARVC-pasient som har arytmier. Og så, dette faktisk, jeg tror dette høyre ventrikkel av meg, litt merkelig, men i hvert fall veldig homogen, veldig fin, veldig homogen høyre ventrikkel. Dette en asymptomatisk bærer som har større dispersjon enn denne. Og dette en som har hatt symptomer og hatt arytmier og en svær mekanisk dispersjon. Så dere ser at det skiller veldig, i hvert fall på de 3 eksemplene jeg viser dere her. Resultatene. EF, de med ARVC som har hatt arytmier, de har lavere EF enn bærere, asymptomatiske bærere og normale. Dette kjent fra 2 tidligere artikler. Så altså venstre ventrikkelfunksjon nedsatt. Man kan si at den EF-målet her, det et normalt, nesten et normal verdi. Så det jo vanskelig å bruke dette til å skille mot friske. Men det signifikant lavere.
Hvis vi ser på høyre ventrikkel strain, som vi har målt gjennomsnittet av de seks segmentene, så ser vi minus 28 på friske, minus 24, altså litt lavere på asymptomatiske, og minus 19, en del lavere på de som har hatt arytmier. Mange av de som har, noen av de som har hatt arytmier har jo totalt ødelagt høyre ventrikkel, så det er lett å se. Lett å se, og de har jo veldig lave verdier. Men noen har jo bare noen fettinfiltrasjoner, noen arreområder, og da er det ikke så lett å se. Dispersjonen skiller enda bedre. Lettere å skille mellom disse gruppene av pasienter. Og i en Rocky-kurve, hvor vi har satt opp en cutoff-verdi på 42 millisekunder som en for mekanisk dispersjon, så ser man at man kan identifisere de som har hatt arytmier med en areal under kurven er 76 da. 81% sensitivitet. Spesifisitet er 65. Vi er jo mest interessert i sensitiviteten her egentlig. Så vi mener at man kan bruke det. Og for å se om dette også kan være en ting vi kan bruke for eksempel som ICD-indikasjon, så må vi følge disse pasientene over mange år. Og se at er det noen av de asymptomatiske bærerne som vil få arytmier, særlig de med høy mekanisk dispersjon. Vi tror det, men vi må bevise det. Så vi konkluderte da i Atlanta med at mekanisk dispersjon med strain var tett relatert til ventrikulære arytmier i pasienter med RVC, men også at det var forhøyet mekanisk dispersjon i asymptomatiske mutasjonsbærere. Men der var det altså forskjeller blant de asymptomatiske. Noen hadde veldig høy, noen hadde lav. Og de er vi interessert i, og de skal vi følge i noen år. Ok, så noen år om hjerteinfarkt. Det er jo veldig mange flere av oss dessverre som får. Det er jo sånn her i Norden, eller i hvert fall i Nord-Europa og Amerika, at vi får det. Vanligste dødsårsak. Dette er et ferskt infarkt, som dere ser. Og de som kommer på sykehus så er det, og får PCI-behandling, så er det allikevel 1-2% som dør brått innen en måned etter infarktet. Men også gamle er et stort substrat for ventrikulære arytmier. Og det er ingen tvil om at dette er mortalitet, og det er ingen tvil om at de som har lav ejeksjonsfraksjon under 35, at de har høyere mortalitet enn de som har god eller bedre ejeksjonsfraksjon over 35%. Det er det ingen tvil om. Og det er heller ingen tvil om at det å implantere en ICD, en defibrillator, det øker overlevelsen sammenlignet med de som bare får pillebehandling eller annet. Og det er det vist i masse studier at dette er effektiv terapi. I dag så har vi guidelines som forteller oss hvem som skal få ICD, og vi har sekundær prevensjon, altså de som har overlevd, altså en aborted cardiac arrest, de som har overlevd en hjertestans, de får ICD. Det gjør de i Norge, det gjør de i Sverige. Og de som også har ventrikulære takykardier med hemodynamiske konsekvenser, i hvert fall ett døgn etter infarktet, de får også ICD. Så er det denne gruppen. Her er det jo veldig mange i USA spesielt som får ICD, altså med primær prevensjon. Og det er de som har hatt infarkt og har lavere EF enn 35%. Eller de som har under 40% EF og har en non-sustained VT, enten på Holter eller andre sammenheng, eller får utløst en ventrikkeltakykardi under en elektrofysiologisk test. I Norge, jeg skal være ærlig, vi har rett og slett ikke, vi har ikke tatt oss råd til, altså økonomisk, å legge ICD på alle disse pasientene. Jeg har snakket med folk i Belgia, de gjør det ikke i England. Men i USA gjør de det, forutsatt at forsikringen er i orden selvfølgelig, så får de det. For da tør de ikke la være. Jeg vet ikke hvordan dere gjør, men jeg vil tippe at noen av disse etter infarkt ikke får ICD her også. Ja. Problemet, og det er et stort problem, både økonomisk, samfunnsmessig, men også for pasientene som får en ICD som aldri er i bruk.
Det er faktisk bare 15% av de som får ICD etter hjerteinfarkt som i bruk første to årene på primære kriterier. Det andre svære problemet, både samfunnsøkonomisk, men også for pasientene som dør, det at mange pasienter kommer ikke under guidelines-kriteriene, men trenger egentlig en ICD. De får ikke. For de så heldige at de blir, hvis noen faller om nå, så skal vi prøve å redde han eller hun, og så skal vi gi han ICD. Men det må være, det må være helt tilfellig, altså om man overlever egentlig en arytmi. Og her, det blant de som har EF over 35 etter infarkt, det faktisk, der den største mengden av pasienter som faller død om sudden cardiac death. Og de det per i dag ingen hjelp for, helt tilfellig, som jeg sier. Det å gjøre en elektrofysiologisk test på alle som har hatt infarkt, det gjør vi ikke. Det en invasiv prosedyre. Den tar kanskje ikke så lang tid, men litt tid tar det jo. Den dyr, og den veldig upraktisk. Vi behandlet 998 STEMI-infarkt i fjor, og vi kan ikke gjøre elektrofysiologisk test av alle de. Det kan vi, men da må vi ansette mange flere og få mye, mye større budsjett. Så problemet denne pasienten har en EF på 20, veldig dårlig venstre ventrikkelfunksjon som dere ser, men har aldri hatt arytmi. Bildene, det synes kanskje ikke, står det år 2000, tror jeg det 10 år siden jeg har gjort de bildene. Aldri hatt arytmi. Han skulle jo egentlig ha en ICD etter de primære kriteriene. Denne pasienten har også hatt infarkt. Den starter etter hvert den der borte. Infarkt basalt på septum, altså det høyre koronarinfarkt dette her, basalt på bakre veggen. Men av 50 EF, han døde, eller altså fikk en aborted cardiac arrest, og han ble reddet ved en tilfellighet. At en ambulanse akkurat kjørte forbi på gaten, da han falt om. I dagens kriterier så får ikke han ICD før etter at han ble berget livet på. Da. Det noen MR-studier som har prøvd å påvise hvem som, dette mine venner på Hopkins, jeg har jobbet her. Og de har gjort MR, gadolinium-opptak, som dere gjør mye av her på sykehuset. Og så har de sagt at ut fra signalintensiteten på kontrastopptaket, så har de sagt at dette kjerneområdet, core, som de kalte det. Og dette, så har de satt en cutoff for signalintensitet, så har de sagt at dette gray zone. Og så påviser det at jo større gray zone, jo desto større sjanse for arytmi. Tallene her. Gray zone var det eneste som skilte. Og dette ikke, dette induserbar med en... Alle hadde ICD, og det var en induserbar arytmi ut fra ICD-en da, som de fikk. Og da var det større sjanse for de med større gray zone å få en induserbar ventrikkeltakykardi. Vi var så interessert i det, har jobbet med det noen år nå. Og der, nå begynner du å bli lei av mekanisk dispersjon, men faktisk har vi sett på det her også. Den kom i mars-nummeret, altså det siste nummeret av JACC Cardiovascular Imaging, og vi fikk også forsiden, og det er alltid hyggelig da. Det var et samarbeid mellom oss i Oslo, Trondheim og Løven i Belgia. Vi så på pasienter som hadde hatt infarkt og som hadde fått ICD. Alle pasientene i studien vår hadde ICD. 27 av de hadde på primære prevensjonskriterier, og 58 hadde en eller annen slags arytmi og fikk det på sekundære indikasjon. Som dere ser her, så ser dere at mange av de som fikk på primære kriterier hadde arytmi. Og det fordi vi sparer penger, så vi elektrofysiologene våre tenker ut hvem det som har større sjans. Vi bruker ikke bare det under 35 i EF som et mål. Derfor det en stor prosent av de som har fått arytmi. Da. Så de litt selektert. De ikke vanlige primære kriterier egentlig. 16 av de har aldri hatt arytmi, og så det disse da, som har falt en gang om død, eller hatt alvorlig arytmi på annen måte. Der det 27 av de som ikke har hatt arytmi i oppfølgingen, og 31 som har hatt arytmi. Da målte vi akkurat det samme, gjorde venstre ventrikkelstrein, målte
varigheten fra start av Q eller R til slutten av systolen. Og så laget vi en standardeviasjon for hele ventrikkel. Det ser på denne måten ut. Friske, ganske homogen kontraksjonsmønster i venstre ventrikkel. ICD-pasienter som ikke har hatt arytmi har større dispersjon enn friske, men lavere eller mindre dispersjon enn de som hadde arytmier. Egentlig en stor forskjell. Og EF er jo sentral hos oss, og hos friske så er det jo selvfølgelig høy EF. Dette er tidligere pasienter som har hatt infarkt, men som aldri har hatt arytmi. Hadde 55 EF, og ICD-pasienter uten arytmi hadde 34, og ICD-pasienter som fikk arytmi i observasjonstiden hadde 35. Så altså ingen forskjell. EF kunne ikke skille de som fikk flere arytmier, og de som fikk flere arytmier, og de som aldri fikk arytmier. Heller ingen andre kunne gjøre det, bortsett fra mekanisk dispersjon, som en klar forskjell i de som hadde flere arytmier, og de som bare fikk den ene gangen som gjorde at de fikk ICD. Og tok alle disse parametrene her, EKG-parametre, pillebehandling, VT-er, global strain, mekanisk dispersjon med univariat-analyse, og så tok vi de som var positive her og kjørte multivariat for å se hva som egentlig var signifikant. Og av alle disse parametrene er det faktisk bare mekanisk dispersjon som på en måte kan predikere hvem som får arytmi, både i de primære prevensjonskriteriepasientene og de med sekundære prevensjonspasientene. Og nå er det snart slutt her, men hvis vi deler inn i de med EF under 35 og de med EF over 35, så kan på en måte både mekanisk dispersjon skille mellom hvem som får arytmier og de som ikke får arytmier, og det samme her i den gruppen med høy EF. Og hvis vi regner ut gjennomsnittsstrain i hele venstre ventrikkel, så kan det også skille i begge gruppene, men vi føler ikke at strain-mål i seg selv er like bra som mekanisk dispersjon. Dette er en Kaplan-Meier-kurve over disse pasientene. Det sier ikke når de dør, men det sier når de får anfall med sin ICD. Og da ser vi at de som har høyest mekanisk dispersjon, de får mye tidligere endepunkt i form av arytmi enn de som har lavere mekanisk dispersjon. Og det samme hvis vi setter inn en ROC-analyse med en cutoff-verdi på 70 millisekund for mekanisk dispersjon, så ser man at det er en kan dere lese selv her, sensitivitet på 65% og en spesifisitet på 92. Vi kan jo også få en sensitivitet på 100%, men da må vi sette cutoff-verdien veldig lav. Og samme med spesifisiteten. Dette er en liten studie. Alle hadde ICD, så dette må også, vi har satt sammen en svær studie nå med 1200 pasienter som har hatt infarkt i forskjellige steder i Europa. Vi trenger flere også, og kanskje dere også vil være med på studien. Pasienter som har hatt infarkt og som vi følger over noen år for å se, altså en prospektiv studie her også. Så vi konkluderte med at mekanisk dispersjon kan brukes til, eller det er en klar sammenheng mellom mekanisk dispersjon og arytmier. Og at i tillegg så kanskje man kan bruke global strain også som en risk-stratifisering. Dette medførte også en lederartikkel, hvor han skriver, for så vidt pent om oss, men at han også advarer da. Fordi det er jo mange mekanismer som leder til arytmi. Jeg tror ikke at det er bare en elektrisk dispersjon som vi måler som en mekanisk dispersjon som gir arytmi. Det er mange andre årsaker også. Så dette er ikke et 100% svar, men det kan kanskje hjelpe til å være litt mer treffsikker, særlig på de som har høy EF etter infarkt, hvem som skal ha ICD. I fremtiden, i nær fremtid, i løpet av noen få år, så kommer vi til å få hybrid-skannere. Altså satt sammen ECHO, SPECT, CT igjen. ECHO, MR, det er jo noen allerede, PET, CT som dere har. Jeg tror at noen av disse kombinasjonene kan gjøre at vi kardiologer, dere kliniske fysiologer også, kan
med større og større grad av sikkerhet predikere hvem som får arytmi i fremtiden. Det er et spennende felt, og jeg tror det er jobb for mange i området i mange tiår fremover. Takk for oppmerksomheten.